et segment der det handler om å spille lavt. Jeg spiller hver mandag i en liten bar i Bergen som heter Lorsen Bar, som er noe som heter Voksne Herres Orkester. Og det er en bar med veldig livlig akustikk, så den tåler ganske enkelt ikke høy lyd fra scenen, og spesielt da fra trommene. Som et, kanskje et kirkerom da, typisk for. Så der har vi laget oss en modell der vi spiller utrolig lavt på scenen. Alt er oppmikka og lyd ut, men vi leverer veldig lav lyd da. Og det er jo utrolig god trening, for hvis du får en ting til å funke på lav guffe, så får du i hvert fall til på høy guffe. Så når vi starter første settene der, så er, vi er på et her nivå. Det er sånn at man nesten ikke tør å trampe. For det er jo vanskelig å få til å trampe så lavt. Men samtidig når det er Michael og alle er der, så... Og så spiller jeg da aldri med stikker da. Det er plastiks eller vispa. Kinkig i begynnelsen, på grunn av at det var så... Selvfølgelig, det er jo... Man gjør vant til å delge løs. Men når man liksom fikk knekt koden da, blant annet, så har jeg som regel heller ikke så mye seide på, for den ligger og suser. Med noe med bass og sånne ting. Så den spiller som regel uten seide. Som også blir en veldig snedig lyd da. Spøk, bare en lyd.